Hvordan står det så til med det nynorske språket ute i landet i dag? Ivar Aasen oppsøkte godt over halvdelen av alle kommunene i landet i målførergranskinga si. Men bare en del av disse kommunene, særlig de som ligger på Vestlandet, har nynorsk som administrasjonsmål i dag. Resten har bokmål eller er språkleg nøytrale. Hvorfor er det godt slik? Forholdsvis færre bor i grisgrendte strøk som hadde nynorsk før. Og det er i grunn, ja, jeg vil si hele samfunnsutviklingen har vært i ugunst for nynorsk, kanskje særlig dette at man ikke har, nynorsken har ikke noe stort befolkningstyngdepunkt, stort administrasjonssentrum som bruker det og så videre. Det er lokalisert nå i vesentlig grad til de fire vestlandsfylkene, men Bergen, som virkelig storbyen på Vestlandet, er jo ikke en nynorsk by og så videre. Så det er mye sånt som ville skapt et grunnlag for et mer solid nynorsk språk som mangler. Men det har også en del å gjøre med det at det som er, som har økonomisk og politisk makt her i landet, eliten her i landet, ser det som mest formålstjenlig at bokmål er at bokmål har overtaket, og at nynorsk på en måte for mange kan verke som litt sand i maskineriet, og det gjør det mindre enkelt å marknadsføre ting kanskje, og ha ting under kontroll hvis folk begynner å bruke et skriftspråk som ikke alle på toppen i samfunnet er like gode til å mestre. Så nynorsken representerer jo en motkultur alltid, og motkulturer er ikke populære blant eliten i et samfunn. I dag skal vi begynne med nynorsk. Og det liker ikke dere, og det liker heller ikke jeg, men dette må vi bare komme oss gjennom i lag. Så nå starter vi. Hvorfor må vi egentlig lære nynorsk? Dette har vi ikke tid til å diskutere nå, nå skal dere arbeide. Ja, sett i gang og arbeide. Jeg liker nynorsk. Liker nynorsk? Ja, er du noe sikker på det da? Den utsette stillingen som nynorsken har, kommer alle mannen til syne gjennom striden om sidemålstilen. Sidemålsopplæringen kom inn i skolen i 1907, i kjølvatnet av unionsoppløsningen. Det var overklassen som tok atjum, og at de måtte lære landsmål ble oppfattet som en provokasjon. Med de nye skolereformene ser det ut som om sidemålet har en trygg plass i skolen i dag. Men fremdeles finnes det politiske krefter som prøver å undergrave sidemålets stilling ved at de vil gjøre det valgfritt. I første rekke gjelder det Fremskrittspartiet og Unge Høyre. Det har jo sammenheng med at vi ønsker mye valgfrihet i den videregående skolen. Vi mener at vi kanskje har gått for langt i å standardisere utdannelsen på det nivået. Og da synes vi det er helt naturlig at også den delen av undervisningen er noe som elevene kan velge selv. Men du vet at med den holdning som mange gymnasiaster har til nynorsken, så betyr valfridom i side- og målsopplæringen det samme som bortfall. Og det betyr igjen en undergraving av nynorsken. Ja, jeg tror du har rett i at det vil føre til at en del velger det vekk. Men til det vil jeg si to ting. For det første så betyr ikke standpunktet vårt at vi ikke skal kunne stille krav til også nynorskkunnskaper i stillinger, for eksempel i det offentlige. Derfor må elevene være klare over at det kan ha en pris å velge vekk et fag som nynorsk. Og for det andre så mener vel jeg at vi som er nynorskforkjempere bør være mer opptatt av nynorsken som hovedmål. At flere faktisk velger å bruke nynorsken i det daglige. Jeg synes en burde være uro over at det nå viser seg at 16% av elevene i skolen bruker nynorsk, så er det bare 9% av rekruttene som sier at de vil bruke nynorsk. Vi har altså et veldig stort frafall når folk blir voksne, og det synes jeg burde være urovekkende. Men nå har vi jamstilling mellom nynorsk og bokmål. Er det ikke da rett å ta det politiske vedtaket på alvor? Jo, men samisk er også et godkjent offisielt språk i Norge, men vi har likevel ikke obligatorisk opplæring i det. Nå vil ikke jeg likestille deg to på noen måte, men jeg sier bare at det er for så vidt mye man som kunne vært kjekt å kunne i Norge, som ikke er obligatorisk å lære seg. Du er selv fra Ørsta, du er sambygding av Ivar Aasen. Er det ikke litt flaut å skulle forsvare et program som du, hvis du er ærlig, vet, er med på å undergrave det verket han skapte?
Ja, jeg mener som sagt ikke at det er det. Jeg mener at forsvaret av nynorsken står på andre arenaer enn akkurat hva opplæring som er i den videregående skolen. Og jeg tror det er mye utfordringer for nynorsken og nynorskbrukere som en før bør ta fatt på enn å holde på den ordningen der. Hvordan ser ikke elevene selve på sidemålsopplæringen? De fleste liker ikke det. De fleste vil helst bare ha bokmål, eller ett av dem da. Enten ha bare bokmål eller bare nynorsk. Jeg har egentlig ikke noe imot nynorsk i seg selv. Men når det er for det som sidemål, så har jeg lyst til å få det vekk da. Jeg har lyst til å kun ha bokmål. De som har bokmål, de vil helst ikke ha nynorsk. Det er liksom bondemål, de vil ikke ha noe til å ha. Ja, sånn jeg opplever da, det er at nynorsken blir liksom andre prioritet i skolesystemet. Sånn som vi kom inn på fagallier fra Giske kommune og vant med nynorsk og sånt. Og skulle få tak i nynorskbøkene, så hadde ikke forlaget gitt ut nynorskbøkene. Så vi måtte vente på det en stund, og det tok lang tid, så vi måtte bare kjøpe bokmålsbøker til slutt. Vi lærer veldig mye om språk, norsk språk og norsk kultur. Det har veldig mye med norsk kultur å gjøre, synes jeg nynorskene. Har du nynorsk eller bokmål som hovedmål? Jeg har bokmål som hovedmål. I Oslo, der går vi bunad. Det er veldig inn, men nynorsk er store fordommer mot. I næringslivet er nynorskens kår ekstra trange. På annonsesidene, i marknadsføringen ellers og i korrespondansen rår bokmålet grunnen nok så alene. Det gjelder også ute i distrikta, jamvel i Ivar Aasens grender. Som Sunnmørsbygda Ulsteinvik, der Ulstein-konsernet er den store verksemda. For der i huset er det bokmålet som blir nytta. Mange av de innenfor vårt konsern som har denne utadrettet virksomheten, de snakker bokmål til daglig, og vi har ikke noen strategi innenfor firma når det gjelder målfører vi skal bruke. Frykter du at nynorsken vil hemme forretningsdriften? I grunnen er det så veldig mange konkurransefaktorer som er ute og går i forbindelse med vår aktivitet. At vi er nødt til alltid å prioritere, og jeg tror nok det at språkforma er da vel kanskje en av de tingene som er blitt prioritert ned. Når jeg hører du snakke, så må vi vel vedgå at du har fjernet deg litt fra Ulstein-dialekten og nærmet deg bokmålet i vesentlig grad. Hvorfor har du gjort det? Mange av våre aktiviteter går jo gjennom hovedstaden. Og jeg må nok si at i utgangspunktet, når jeg begynte i arbeidslivet på begynnelsen av 60-årene, så hadde jeg en oppfattelse når jeg tog en telefon til folk i Oslo-området, så hadde de vanskelig for å forstå hva jeg sa, og måtte gå over fra dialekt til mer bokmål. Og det førte nok kanskje til at det ble en vane å gjøre dette for å bli forstått, og denne vanen har utviklet seg til å bli det normale. Uheldigvis snakker vi ikke da heller østlandsk. Det blir jo mer en sånn blanding av dialekt og bokmål. Men tror du ærlig talt at en østlending ikke forstår en sunnmøring? Det kan godt være at jeg tror nok i de fleste tilfeller at de forstår. Men det er jo også enkelte ganger spørsmål om viljen til å forstå. Og når man spør opp igjen, så er jo det fordi at man kanskje ikke har forstått. Og hvis vi da lettvint legger om til kanskje bokmål slik at de skal forstå dette, så er vi med naturligvis til å legge grunnlaget for en slik utvikling. Det kan hende at vi er redd for å bruke nynorsk, fordi vi kanskje ikke tror at bokmålfolk som leser våre brosjyrer og som leser våre annonser skjønner hva vi sier. Men det har jeg fått veldig mange bevis på, at det ikke er tilfelle. Det finnes de som nytter nynorsk i marknadsføringen. Hotell Alexandra i Loen er blant de få store bedriftene som gjør det. De reaksjonene som har vært, har jo vært udelt positive. Tror du målformen har innvirkning på salget? Nei, ikke nødvendigvis. Men den har i alle fall ikke noen negativ innvirkning på salget. Møter det på praktiske vansker da når det skal bruke nynorsk? Jeg kan vel kanskje si det slik at vi møtte på praktiske vansker. Og det har sammenheng med at
de som skal hjelpe oss til å lage brosjyrer, lage annonser, det er reklamebyrå, der de ansatte, eller tilsette for å være litt mer konsekvent, har lært reklamespråket på bokmål. Det var et av de store problemene. Men vårt reklamebyrå i Ålesund, de tok denne hansken deg og var med på det, og i fellesskap så har vi klart det veldig bra. Også i mange aviser og vekeblad er bokmålet eneroende. I de store hovedstadsavisene har journalisterne på det næreste forbå måttet skrive nynorsk. Vidar Ystad har arbeidet i flere riksaviser og ønsker å skrive nynorsk. Hva holdninger er det blitt møtt med? Ja, det er svært forskjellig. I adressavisen fikk jeg positiv støtte ifra sjefen da, Andreas Nordland. I Dagbladet fikk jeg beskjed om at jeg ikke kunne skrive nynorsk før jeg begynte der. Jeg hadde skrevet søknaden på nynorsk og fikk da beskjed av redaktøren om at det kan du ikke bruke i Dagbladet. Og jeg spurte ikke hvorfor, og fikk da til svar at nei, det vil ikke bli forstått. Bergens Tidende. I Bergens Tidende fikk jeg bare sterke oppfordringer om å skrive nynorsk. Og jeg har fulgt det i alle de årene jeg har arbeidet i avisa. Og med god støtte fra mange kolleger, men av og til med litt motstand internt, spesielt fra noen av redaktørene. Verdens Gang er største avisa i landet, og hun er så å si kjemisk fri for nynorsk. Hvorfor? Det er vel fordi at da denne avisa ble stiftet rett etter siste krig, så valgte man en språkform som er blitt utviklet tradisjonelt i denne avisa. Den har man holdt fast ved siden. Men nå har vi hatt språklig omstilling i 110 år, og ville det ikke da være rimelig at dette også på en måte ble avspeglet i en avis om VG? Jeg tror det er viktigst at aviser som betyr så mye for utviklingen av vårt språk holder fast ved en språkform som sin offisielle. At det er et enhetlig preg i avis som går gjennom hele avisen når det gjelder valg av språk. Er det ikke like godt å vedgå først som sist at det er omsyn til salet som gjør at det holder fast på bokmålet? VG har som uttrykt målsetting å være en riksavis for hele Norge. Og jeg tror nok det at VG har en språkform som brukes av flertallet av norske mennesker til daglig, har en betydning for avisas utbredelse, ja. Er du enig i at når de største avisene i landet er så å si fri for nynorsk, så er det med å undergrave dette språket? Nei, vi undergraver ikke språket. Vi har stor respekt for nynorsk som språk, og at vi har to språkformer her i landet, det opplever vi som anerkjent av de fleste i dag. Det er ingen språkstrid slik vi ser det i Norge i dag. De to språkene ser ut til å leve godt side ved side. Kan du si at du har stor respekt for nynorsk så lenge du ikke vil tillate at dine medarbeidere får skrive på det språket om de ønsker det? Jeg tillater ikke det uten videre, siden vi ønsker å ha et enhetlig språk i avisa. Det med et enhetlig språk har jo veldig mye å si for en avisidentitet, at den blir gjenkjent ute blant folk, akkurat som avisas typografiske utseende også er viktig for det, er et enhetlig språk viktig for det. Ja, men vi har jo mange aviser med to som bruker begge skriftspråk. Ja, ingen av dem er så store som VG. Du er jo en av mange som har en dialekt som gjør at det er naturlig å skrive nynorsk, men det er likevel få av dine kolleger som gjør det, og ber om å få gjøre det. Er det for feige? Jeg har ikke lyst til å dømme kolleger, men jeg tror at det er mer aktiv holdning fra mange journalister vil kunne føre til at i alle fall somme vil kunne få bruke nynorsk. Medan språket Åsen skapte har låg status blant folk her hjemme, er både mannen og verket førebillettet for flere utenlandske språkforskere. Dr. Herbert Shimondo fra Zimbabwe er i Norge for å studere Åsens arbeid. Han er det fordi han selv er i ferd med å skape et skriftspråk bygd på folkemålet i heimlandet, Shona.
16 år etter at landet ble fri fra det britiske koloniveldet, er engelsk fremdeles nasjonalspråket i Zimbabwe. Men nå skal det bli annerledes. Zimbabwe er en tidligere koloni, og Norge var også en ganske fersk tidligere koloni da Aasen begynte å arbeide. Og mye av drivkraften i arbeidet lå nettopp i det å bevise at den innfødte kulturen hadde egenverd. Også gjennom språket og gjennom den kulturen som språket uttrykker. Dette var jo Aasen veldig bevisst på, og dette er doktor Chimondo også veldig klar over. Og det er vel her inspirasjonen kan ligge også for andre tidligere kolonier som arbeider med tilsvarende språkproblemer. Jeg rekner du med at det nå blir flere språkforskere fra andre u-land som kommer hit for å søke samarbeid? Det er vel egentlig innebygd i forutsetningene for prosjektet, at det har overføringsverdi, som vi sier. Vi har alt kontakter i Botswana, der har de ellers flinke leksikografer fra før. Og det er interessant å tenke seg en mulighet for samarbeid med Namibia og de forskjellige språkene i Sør-Afrika. Det er rimelig å gå i den retningen. Hva interesse er det for Ivar Aasen i det store utland? I den grad folk greier å skaffe seg informasjon om den, så er det stor interesse. Han er jo en av våre best skjulte helter. Det er lite stoff om Ivar Aasen på engelsk. Men vi har noen entusiaster som har både lært seg norsk og skaffet seg kunnskap om Aasen fra de forskjelligste verdensdeler, Japan, USA, de fjernere delene av Sovjetunionen. Og de kommer hit og reiser hjem igjen.